Jeg bare kjør lav igjen, fordi den går litt bortover, og når den først setter igjen, så rekker du ikke å stille i bensin. Kjennes greit, eller? Ja, det er ruttet. Det var jævlig kult om du lykkes. Det er bare stenhår, da. Ja, når den først setter igjen, så kommer det. Bare pass på ikke, om å ikke gi den slakk. Det er viktigste. Det er nesten litt som Meita, plutselig sånn. Ja, det er det som er kult med Norge, ikke? Bare overratt. Du har på sykehuset. Så jeg har på sykehuset. En gang så pelta jeg, hva tror du? Pelta jeg telefonen på et vis i overratt. Jeg bare sånn der, gjør det så jævlig fucka ting, ass. Tenker ikke noe der. Du blir stresset, vet du? På pelta jeg. Sånn er jeg. Det er jo ikke vildt, da. Det er fisk der. Det er stor, egentlig. Det var veldig vildt. Bare vær klar med... Det er noe helt annet enn det grannes, da. Bare vær klar for at den smeller, da. Ja, jeg ser noe der nede, i hvert fall. Ja, jeg tipper det her, da. Ja. Ja, eller er det... Nei, det er riktig. Det er riktig. Det er jævlig fett. Og det har lav bremst. Det er riktig klokka her på. Tutt vis. Vil jeg tro? Ja. Kom igjen da. Kom igjen da. Nei da. Ja! Grattis. Jævlig. Jeg tror den var liten. Jeg tror det snakker litt. Nå vet du, nå må du...